Hei til alle dere på andre siden av skjermen som har valgt å følge med på markeringen av verdens immaterialrettsdag, eller World IP Day. Dette er Bente. Og dette er Elisabeth. Og vi to, vi skal lede dere sammen gjennom en fantastisk spennende tema. En time. En times sending. Ja. Hvert år markeres nemlig verdens immaterialrettsdag, eller World IP Day, den 26. april over hele verden. Årets tema er kvinner i innovasjon, og vi skal sette fokus på talentfulle kvinner, spesielt i Norge. Ja, det skal vi. I denne sendingen så får du også 7 viktige tips og inspirasjon for vellykket gründersatsing. Og i tillegg så ønsker vi med dette å sette søkelyset på kvinnelig entreprenørskap og å stimulere enda flere kvinner til å gründe, investere, lede og engasjere seg i innovasjon. Ja, for det trenger Norge. Vi trenger flere kvinnelige gründere, og for å lykkes med gründerskap og entreprenørskap, så er det en forutsetning å ha litt kunnskap om IP. For bedriftenes største verdier er jo immaterielle. Det viser jo undersøkelser, og det øker år for år, så ca. noe sånn 80-90% av verdiene i et selskap er immaterielle. Og det, hva er det da? Jo, det kan være kunnskap som bygges opp i selskapet, det kan være tjenester, varemerker, teknologi eller designet ditt. Mange ting. Alt som ikke er fysisk. Og vi sitter jo i patentstyret på en del tall da, og våre undersøkelser viser at det er bare rundt 5% av patentsøknadene som sendes ned til oss som har kvinnelige oppfinnere. Men det er alt for lite, og det er litt sånn bekymringsfullt. Og så vet vi også at det er for få kvinnelige gründere. Men det betyr jo ikke at kvinner ikke er innovative. Så hvordan står det egentlig til utover Norges grenser, og hvordan er situasjonen i Norge? Norge, Europa, verden. Hvordan står det egentlig til, sånn egentlig? Vi har bedt Patentstyrets direktør Katrine Myhre svare på dette spørsmålet. Tusen takk, Elisabeth og Bente, for introduksjonen, og til oss alle, gratulerer med World IP Day i dag, 26. april. Årets World IP Day setter fokus på kvinner i innovasjon, investering og entreprenørskap. Valg av tema har en klar årsak og bakgrunn, og det skal vi se litt nærmere på nå. Det er de store globale utfordringene og kundenes og samfunnets behov som er de store driverne for innovasjon, næringsutvikling og verdiskaping. Og av de store utfordringene er det disse 4 som i tillegg til en ustabil maktbalanse i verden som preger oss. Norge har et urovekkende stort eksportgap, og vi har som nasjon satt oss som mål å øke eksporten fra fastlands-Norge innen 2030 med hele 50%. Vi står midt i en klimakrise, og det er et stort behov for grønnere og mer bærekraftige produkter og tjenester. Den digitale teknologiutviklingen er superrask, og AI-teknologi og behovet for høyere global sikkerhet disrupter hvordan vi jobber nasjonalt og internasjonalt. I tillegg opplever de aller fleste land i verden store demografiske endringer, der en stadig større andel av befolkningen blir eldre og har behov for helsetjenester, pleie og omsorg. Dette tar en stadig større andel av lands bruttonasjonalprodukt, og for Norges del, som i fremtiden vil få en nedgang i oljeinntekter, er spørsmålet hvordan vi da på annen måte kan skape inntekter og verdiskaping for landet. Skal vi evne å løse disse utfordringene, må vi skape nye arbeidsplasser gjennom innovasjon og entreprenørskap og global skalering av både nytt og eksisterende næringsliv. I parallell må vi utdanne og tiltrekke oss nødvendig kompetanse, slik at vi har mange mennesker som kan fylle de arbeidsplassene som vi skaper. Og gitt det faktum, dere, at 50% av verdens befolkning er kvinner, er det helt nødvendig å mobilisere kvinnene til å ta del i det å løse dette utfordringsbildet. Det å mobilisere kvinner handler ikke bare om at vi har behov for kvinners arbeidskraft. Vi har behov for kvinners skaperkraft, ideer, innovasjon og entreprenørskap, og kvinner bidrar også til finansiell vekst og verdiskaping
på en helt annen måte enn menn. Vi vet for eksempel at det stor ubalanse i helseforskningen når det gjelder hvilke kjønn som det forsket mest på når det gjelder sykdom, diagnostiske verktøy og behandlingsmetoder. Fordi menn og kvinner har ulik biologi, så vil for eksempel et legemiddel der testprotokollen utviklet av mannlige forskere, kanskje virke best på menn. Det samme vil gjelde for kvinner. Det derfor viktig med kvinnelige forskere og innovatører. Tone Lunde Bakker, administrerende direktør i Eksfin, skrev på kvinnedagen i 2022 en kronikk der hun argumenterer for at finansiell likestilling lønner seg. Hun viser til en svensk studie publisert i Harvard Business Review fra 2018, som forteller at mens menn får 50% av beløp de søker om i banken, så får kvinner kun 25%. Og selv om det flere utdannede kvinnelige enn mannlige entreprenører, hjelper det lite hos investorene. Kun 1,3% av nordisk risikokapital går til kvinnelige gründere. Dersom det imidlertid både kvinnelige og mannlige partner i venturekapitalselskapene, øker dette tallet, og det viser seg at det også større sannsynlighet for at den kvinnelige gründeren som får kapital fra denne type venturekapitalselskaper, vil lykkes. Det med andre ord både viktig at også kvinner anvender sin innovasjons- og skaperkraft, og også bidrar til å skape nye innovasjoner, produkter og tjenester, som også dekker kvinners behov, gir nye arbeidsplasser, vekst og verdiskaping. I tillegg det også i næringslivets og samfunnsinteresse at kvinner får og tar plass i styrerommene, og bidrar til finansiell likestilling, blant annet ved å investere og ta eierskap i selskaper. Så til spørsmålet om immaterielle rettigheter. Ved å sikre og forvalte eneretten til dine innovasjoner, tar du kontroll over hvem og hvordan du som innovatør, entreprenør, skaper verdier både for deg selv som innovatør, men også for kunder og samfunnet, basert på innovasjonen. Og det å skape verdi, både økonomiske verdier og andre former for verdier, som økt velferd eller bærekraft, jo gjerne utgangspunktet og motivasjonen for innovasjon og deg som gründer. Enerett til å utvikle produkter og tjenester basert på din idé og innovasjon, får du ved å rettighetsbeskytte dine immaterielle verdier ved for eksempel å patentere, designbeskytte eller registrere enerett til ditt varemerke. Du kan også beskytte din innovasjon ved hemmelighold. For øvrig det mange selskaper som også benytter høy utviklings- og skaleringsfart, det å rett og slett ligge i front som en mekanisme for å bli markedsledende. Ved å ha enerett det dessuten ulovlig å kopiere innovasjonen din. Så immaterielle rettigheter det gir økt innovasjonskraft, vekst og verdiskaping. Det tiltrekker kompetanse og investeringskapital. Det reduserer risikoen for konflikter og søksmål, og eneste form for forsikring for å sikre private og offentlige investeringer i innovasjon. Dette alle faktorer som dere som gründere og vekstbedrifter og må være opptatt av for at dere skal lykkes. Men se her dere, vi opplever faktisk en betydelig nedgang i antall søknader fra norske søkere på alle tre fagområder fra 2021 til 2022. Dette bekymrer oss når vi vet hvor viktig det med immaterielle rettigheter for at selskapene skal lykkes nasjonalt og internasjonalt. Det som imidlertid svært relevant og litt mer oppløftende tallene for hvor mange norske selskaper og entreprenører som sikrer sine rettigheter internasjonalt. I et 10-årsperspektiv har vi hatt en kjempeøkning på faktisk hele 95% flere varemerkesøknader og 39% flere designsøknader. Her utmerker varemerket seg i særdeleshet med en oppgang på hele 25% bare fra 2021 til 2022. Dette henger sammen med at en stadig større andel av norsk næringsliv setter det internasjonale markedet på kartet og tenker globalt fra dag 1. Ser vi på det såkalte IP Gender Gap, kun 16,5% av innovatørene som sendte inn patentsøknader under den såkalte
Patent Convention Treaty, kvinner. Blant norske patentsøknader, det vil si de nasjonale søknadene, så kun 4,9% av oppfinnerne kvinner. Dette tallet dessuten synkende. I statistikken til EPO, altså det europeiske patentverket, over patentsøknader til EPO fra Norge, så andelen drøyt 11%. Og som dere ser her, så ligger Norge faktisk lavere enn alle våre nordiske naboland, samtidig ikke veldig mye lavere. Det interessant å merke seg at et lite land som Latvia ligger høyest på statistikken, og kvinnelige patentsøkere, de er nesten tre ganger så mange i Latvia som det de i Norge. Det må vi finne ut av hvorfor. Dette viser at det store forskjeller mellom kvinner og menn når det gjelder innovasjon og entreprenørskap, og det å sikre enerett til sine innovasjoner. Vi har mange dyktige kvinner i Norge som bevisst betydningen av immaterielle rettigheter. Her bak meg noen av dem, og noen skal du få høre mer fra om litt. Men poenget dere, vi kan bli mange, mange flere. Hvis du et kvinne og sitter og lytter på og lurer på om du faktisk kan ta steg ut og bli innovatør, så svaret ring gjerne oss, bruk innovasjonsøkosystemet og sett i gang med innovasjonen din. Velkommen inn i studio, Katrine, og tusen takk for en kjempeflott orientering om hvordan det står til. Men det jo kanskje ikke så fryktelig mye å smile av da, disse talene her. Hva gjelder kvinner? Altså, du nevnte dette med 1,3% av investeringskapitalen i Norden går til kvinner. Vi har en lav andel kvinnelige oppfinnere i Norge, 4,9% sammenlignet med på verdensbasis 16,5%. Så der har vi litt å jobbe med. Og så vet vi samtidig at det alt for lav andel kvinner i styrer i Norge. Altså dette med eierskap og så videre, og ledelse. Så det vi skal snakke om, hva skal til? Så la oss ta dette med styrer først. Hvordan skal vi få bukt med dette da, Katrine? Ja. Skjer det noe? Få flere kvinner inn i flere styrerom. Ja. Ja. Vi tror det skjer noe. Altså det at regjeringen setter fokus på denne problemstillingen, det hjelper alltid. Mm. Og selv om ikke det vedtatt noen nye regler enda, så hører jeg fra kvinnenettverket, som vi en del av, man snakker både med kvinnelige gründere og med kvinnelige investorer, at noen får stadig flere henvendelser. Det en sånn litt sånn boom med forespørsel om, kan du tenke deg å sitte i mitt styre? Nettopp, og det fordi at den har satt det på agendaen, tenker du? Det tenker jeg, og så det betyr jo at bare det i seg selv øker bevisstheten om betydningen av at faktisk det er viktig med såkalt gender balance, altså det at det både kvinner og menn inne i styrene. Det betyr noe for faktisk suksessen til selskapet. Mm. Bra. Og så det dette med investeringskapital da. Mm. Det jo veldig avgjørende. Skal du, når du først våger å satse som kvinnelig gründer, så må du ha penger. Ja. Så der har vi også noen utfordringer. Ja, det klart at når kun 1,3% av den nordiske kapitalen som tilgjengelig går til kvinner, det sier seg selv at det ikke bra, selv om det færre kvinnelige innovatører enn menn. Mm. Så det må man jobbe med og gjøre noe med. Og så vet vi samtidig det at hvis det både kvinner og menn i venturekapitalselskapene som evaluerer selskaper om de skal få penger, så det større sannsynlighet for at kvinnelige gründere får penger. Det det ene. Og det andre at har du den kombinasjonen av kvinner og menn i venturekapitalselskapet, så det også større sannsynlighet for at det selskapet med kvinnelige gründer får suksess. Og det betyr at det større sannsynlighet for en positiv exit av den type selskaper. Og det jo også bra for venturekapitalen. Så dette det viktige å merke seg for investorene og for venturekapitalselskapene, og selvfølgelig gründerne der ute. Så det var oppfordringen til de eventuelle investorene som følger oss i dag? Helt klart. Ja. Så da har vi vært innom litt av utfordrings... Men la oss komme inn på dette med immaterielle rettigheter og det å ha enerett til innovasjonene. Hvorfor tenker du det så viktig? Du var jo litt inne på det i innlegget ditt også. Altså, dette jo startpunktet. Når du skal finne ut at du har en idé, du har en idé om et produkt, en tjeneste som du vil ha ut i markedet, fordi det et marked for det,
så må du sikre deg enerett til den innovasjonen. Og om det gjennom å patentere, designbeskytte, eller merkevarebeskytte, eller hemmelighold, eller en kombinasjon av alle disse, veldig ofte det det. Og da handler det om en, legg en god IP-strategi, tenk gjennom dette I forkant. Like viktig at kvinner gjør det som menn, og så legger du løpet ut fra det. Skaffer deg kapitalen som skal til, og rett og slett kjører på. Og damer, det ikke noen grunn til at damen ikke skal være, gjøre dette på samme måte som det gutta gjør. Og økosystemet, innovasjonsøkosystemet, patentstyret selvfølgelig, men også Innovasjon Norge og Forskningsrådet og Eksfin og kapitalsiden der også for kvinnene. Det handler om å tørre å faktisk ta den ideen som å teste den mot markedet om de vil ha den, om det et behov for den I markedet, og rigge riggen på en riktig måte, og dette kvinner egentlig veldig gode på I alle andre områder, så hvorfor ikke også på innovasjonsområdet? Mm. Og så tenker jeg også det viktig dette med hvis før du skal I gang, hvis du har et eller annet forskningsprosjekt, eller du har utviklet en eller annen idé, dette med forundersøkelser og sjekke hva som finnes der ute, og bygge nye innovasjoner, eksempelvis på andre som du kan finne I patentlitteraturen, det liksom sånn undervurdert kilde til informasjon. Så det jo liksom litt greit å få fram her også, tenker jeg. Noen kommentarer til det? Ja, det et veldig godt poeng, Elisabeth. Det en tjeneste som patentstyret tilbyr. Så du kan ringe oss, kundesenteret vårt, eller henvende deg til oss, sende en e-post til patentstyret. Og så kan du be om en forundersøkelse. Har noen andre tenkt akkurat på det samme som deg? Det kan vi hjelpe deg med å finne ut av. Dette patentert? Dette designbeskyttet? Det kan vi hjelpe gründerne med å finne ut av, og da sparer du potensielt både mye tid og ikke minst kapital og frustrasjon litt lenger ned I veien, fordi du vet hva andre har gjort, og så vet du hvor faktisk ditt sånn enemerke. Dette ingen andre, dette min idé, og så sørger du for I neste runde å beskytte den, og så det bare go. Ja. Og så har vi I tillegg en søketjeneste på nettsiden vår, hvor du kan få oversikt over rettighetslandskapet, I alle fall I Norge. Ja. Ja, da tenker jeg altså, hvis det kvinnelige gründere der ute, så må jeg jo legge til at du før du begynte I rollen din som direktør for patentstyret, så bygde du opp en helseklynge, og det kan vi jo si var en gründerreise, eller? Det ja, det var faktisk en gründerreise. Det å gå fra scratch og null til mange selskaper inn I den klynga. Og det som interessant at dette var innenfor helse og helseinnovasjon. Mm. Og nå visste ikke vi den statistikken her, men både internasjonalt og I Norge. Når vi snakker om dette med andel enerett, så det faktisk helseområdet. Det det området hvor vi har flest kvinnelige innovatører. Så vi fortsetter å heie på de kvinnelige helsegründerne. Jeg fortsetter å heie på alle gründere, men det hadde vært veldig kjekt å se også kvinnelige gründere inn I andre industriområder. Mm. Så med det så sier vi lykke til alle gründere og kvinnelige gründere spesielt, og alle dere som heier på kvinner og får fram kvinner. Dette dagen for å ha spesielt fokus på det. Ja. Så tusen takk for samtalen, Katrine. Ja. Vi derfor undersøkt nærmere I innovasjonsøkosystemet og snakket med erfarne ledere som har sterke meninger om dette temaet. For hva kan vi egentlig gjøre for å få flere kvinnelige entreprenører I Norge? Vi derfor snakket med Anniken Fjellberg, en erfaren leder og seriegründer. Anniken leder I dag blant annet miljøet 657 I Oslo, et miljø som samler gründere innen kreativ tech. Etter 25 års fartstid som leder og rådgiver på tvers av ulike bransjer I Norge og internasjonalt, har hun gjort seg noen spennende erfaringer som hun gjerne deler med andre. La oss høre hva hun tenker rundt temaet. Jeg tror næringslivet vil tjene på at vi får med oss halvparten av befolkningen inn I beslutningsprosessene, for det jo sånn at eierne bestemmer I næringslivet. Og hvis det ikke kvinner som eier bedrifter I større grad enn I dag, så mister vi halvparten av befolkningen I beslutnings- og vurderingsprosessene. Kvinner tenker annerledes enn menn, og det en styrke I de viktige beslutningene som skal tas fremover I næringslivet, for det mange viktige beslutninger som skal tas fremover. Min motivasjon for å fremme mangfold I de selskapene jeg jobber med og I, det handler om å få mer takhøyde og lavere terskel for å ta viktige diskusjoner og forstå at kanskje særlig vi nordmenn, vi har en bias ofte på mulighetsrommet som faktisk ligger der, perspektiver vi ikke har hatt før,
Og det får vi ved å trekke forskjellige typer mennesker inn i selskapene vi, og prosessene vi jobber i. Og her er det selvfølgelig kvinner, men det er også alle andre typer parametre i forhold til å skape mangfold. Noen arbeidsplasser er det flest kvinner, da må det menn inn. Og det gjelder også bakgrunn og kultur og så videre. For at kvinner skal starte egen innovasjonsbedrift, så tror jeg vi må bli flinkere til å snakke til kvinner i samfunnet vårt om at det er en bra vei for oss kvinner. Det er i hvert fall mye av det budskapet jeg sprer når jeg er ute og snakker. Men hvis du ser i mediene, for eksempel, så trenger vi ikke å gå lenger enn til 8. mars 2023 på forsiden av Finansavisen, hvor det kun var menn. Du ser også at det er jenteblader og gutteblader på nett er annerledes. Mediebildet segmenterer oss jo helt forskjellig, så vi blir eksponert for helt forskjellige ting fra oppveksten. Så her ligger det veldig mye i kulturen vår som er dårlig i forhold til å stimulere da, til at kvinner skal gjøre det. Vi må begynne med jentene. Det er viktig, for dette er jo langsiktige prosesser. Jeg trodde aldri jeg skulle starte min egen bedrift før en mann spurte meg. Kom fra en veldig tradisjonell oppvekst hvor faren min jobbet i samme firma hele sitt liv, og det gjorde moren min også. Så jeg måtte nudges, og jeg tror vi må nudge. Det er det som må til. Når investorer skal investere, uansett om det er kvinner eller menn, så tenker jeg at det er veldig lett hvis man ikke er oppmerksom på det, at man investerer i ting som er kjent. Det er også egentlig en tommelfingerregel. Du skal jo ikke investere i noe du ikke kan noe om. Poenget er at vi har også en bias når det gjelder eget kjønn. Jeg tror vi forstår vårt eget kjønn bedre. Så statistikken forteller oss jo at menn investerer i menn. Og så er det ikke nok kvinnelige investorer i samfunnet i dag til å kunne gjøre statistikk nesten på hva kvinner investerer i. Men jeg tror det å gå ut av komfortsonen og investere i kvinner også for menn, lære seg hvordan kvinner leder og vokser bedrifter, sånn at man ikke vurderer kvinnelige startups på samme måte som menn, det blir viktig. I en studie som ble publisert i Harvard Business Review for noen år siden, så dokumenterte man at venturekapitalselskaper som har kvinnelige partnere, har flere gode kvinnelige exiter enn de som kun har mannlige partnere. Så her er det også noe med at hvis du har kvinnelige investorer, så får du også opp flere suksessrike kvinnelige gründere. Og det forholdet sier jo sitt. De største fordelene kvinnene har som gründere, vil jeg si, handler om at vi jo representerer halvparten av befolkningen og kjenner halvparten av befolkningens problemer og behov. Der er det jo mange udekkede bedrifter som ikke er laget enda, og markeder som trenger å adresseres. I tillegg så har vi er vant til å ha mange baller i luften på en gang. For meg var det en kjempestyrke at jeg var mor og hadde opplevd mange forskjellige sider ved livet som jeg kunne bruke inn i næringslivet. Vi er ikke lineære som kvinner. Vi er vant til å tenke sirkulært og praktisk. I tillegg så er vi jo ikke vant til å ha et nettverk alltid som hjelper oss som gründere. Det er vanskeligere for oss å få kapital, det er vanskeligere for oss å bli forstått. Det gjør at vi blir også ekstremt motstandsdyktige. Vi får en sånn superkraft, tror jeg. Vi gir oss ikke på tørre møkka. Så de av oss som først kaster oss ut i gründerlivet, de tenker at det er vel verdt å investere i. Siden dagen i dag er verdens IP-dag, så har jeg lyst til å si at kvinner må også bli flinkere til å søke patent og beskyttelse for merkene sine. Så vi kvinnelige gründere, vi må også beskytte reviret vårt, det vil si plante flagget på våre oppfinnelser og våre selskaper. Jeg har selv alltid tatt varemerkebeskyttelse på mine selskaper, og det er viktig å huske på at det er en verden der ute som er helt enormt kompetitiv. Det kopieres over en lav sko, og det er spisse albuer. Så her må vi også huske på å plante flagget vårt og ta patent og varemerkebeskyttelse. Takk til Anniken for et innsiktsfullt perspektiv. Og som hun sier, vi trenger faktisk kvinnelige entreprenører for å løse ting som ikke er løst ennå. Helt enig, Bente. Anniken mener jo også at det er mange problemer i verden der kvinner må være med på å finne løsninger, og det er jo helt klart. Hun kommer med også veldig mange gode tips til gründere generelt, viktigheten av å ha en mentor som kan guide deg når du står ved veiskillet, og ha ting du ikke kan løse og finne ut av selv da. Så pekte hun jo på at
som gründer, så det lurt å sette seg inn i miljøer der du kan finne likesinnede, og det finnes jo det overalt. Spesielle communities som spesielt rettet mot det du holder på med. Så det å komme seg vekk fra kjøkkenbenken og inn i miljøer der du blir stimulert, finne venner, kan være sammen med folk som bidrar positivt inn i dine prosesser, og ikke minst at du kan bidra positivt til andre. Det synes jeg var et veldig godt råd. Det et godt råd. Ja. Og Anniken snakker jo også om investorer. Når de skal investere, så det lett for dem å fokusere på de tingene som kjent for dem, for de segmentene som de mest opptatt av. Og ikke minst å investere i mennesker som de selv forstår bedre. For eksempel av samme kjønn som de selv. Og foreløpig så har vi ikke nok kvinnelige investorer dessverre til å kunne lage statistikk på hva kvinner egentlig investerer i. Så for å forstå hvordan investorer tenker og hva de ser etter, så har vi spurt to investorer og et byrå som starter virksomheter sammen med andre. Vi skal nå få treffe Cassandra Myhre, som representerer WIN, eller Women Investor Network Norway, Katinka Greve Leiner i Ferd Sosiale Entreprenører, og Andreas Rokne fra Askeladden & Co. Det blir spennende. Det blir spennende. Velkommen til oss, Cassandra. Takk. Nå har vi jo hørt litt om WIN, men kan du fortelle litt om hva dere egentlig gjør, og hvordan du kom inn i den bransjen? Jeg burde kanskje begynne med hva WIN står for. Det Women Investor Network, så det vi gjør ligger jo allerede litt i navnet. Det jo et kvinnelig nettverk, spesielt for de som da ønsker å investere, eller har allerede begynt å investere. Så det egentlig et tofoldig mål som vi har, der egentlig det første å gi verktøy som kvinner kan bruke for å lære seg mer om å investere, og det andre dette med å skape nettverk. Fordi vi ser jo at det mange som kanskje ikke tør, noe som synes det kan være vanskelig å komme seg ut i investormarkedet, og da prøver vi på en måte å gjøre det litt mer trygt for kvinner. Men kanskje du kan fortelle litt mer da om hva når du har begynt som investor, hva er det egentlig en investor vektlegger når de skal se på en og vurdere en bedrift for å finne ut vil jeg investere i den eller ikke? Hva er det som er viktig? Hvilke kriterier må oppfylles? Man har jo den her regel om 4 T's. Jeg vet ikke om du har hørt om den før, nei, men 4 T's som står for TAM, altså Total Addressable Market. Da ser man på hele markedet og på en måte markedspotensialet til den bedriften. Og så det timing. Det her rett timing for den bedriften? Og så produktet deres nå som kommer til å bli akseptert i markedet. Som for eksempel, vi så jo dette med i hvert fall fra min erfaring, software eller AI-basert software var aldri var ikke så populært for noen år tilbake, fordi man visste ikke hva det var, og så nå med lansering av ChatGPT, så har jo det blitt en kjempestor ting, ikke sant? Så nå er det riktig marked for akkurat slike produkter. Og så det team. Man har jo lyst til å investere i mennesker, så man har lyst til å se hvem som står bak bedriften. Og så det traction. Har de allerede noe interesse fra eksisterende bedrifter som har lyst til å kjøpe deres produkt. Jeg liker å legge til en 5. T, og det technology. Ja. og her også kommer vi inn dette med for eksempel viktigheten av IP. Har man en unik teknologi som noe som ikke finnes i markedet eller i dag, eller det en veldig stor forbedring av det som finnes? Og så har det blitt beskyttet da, for eksempel. Mm. Så 5 T'er, det det jeg ser på. Ikke bare 4, men nei, 5 T'er. Flott. Men hvordan finner man riktig investor for sitt selskap da? Hva den prosessen? Ja. Jeg tror man har forskjellige nettverk av investorer. De finnes, og de der ute. Og man har jo på en måte investorer som allerede har en portefølje med forskjellige bedrifter de investerer i, og da det veldig ofte at de investerer i et segment, la oss si helse, eller teknologi, eller grønn teknologi, noe de kan og forstår. Da det jo mye enklere for dem. Så jeg tror man må prøve å på en måte mingle i de riktige nettverk, der hvor man faktisk møter samme type bedrifter, fordi de har jo også fått investorer fra før av. Mm. At man da møter også deres investorer, kanskje de har lyst til å investere i den teknologien du har utviklet. Eller at man finner for eksempel sånne nettverk, sånn som WIN, hvor vi da ikke har
ekstremt mye penger, men folk som kanskje har litt mindre, altså mindre kapasitet eller mulighet til å investere med litt mindre penger, og da går vi inn som et nettverk da, med flere kvinner og kan da investere i de bedriftene. Men som du nevner, det kanskje ikke så mange kvinner som går inn som investorer. Nei. Hvordan skal man begynne med det da? Jeg tror det mange kvinner som interessert i det. Det bare at de ikke, det mange som ikke tør, i hvert fall basert på det vi har hørt og fra den erfaringen vi har da. Så vi har jo sendt ut mange spørreundersøkelser, og der er det mange som sier at ja, vi har jo hørt at det her er viktig, vi vet jo at investering er viktig, vi har jo, ser jo masse initiativer på Facebook og whatnot, at man må investere, men hvordan begynner man? Ja. Så de fleste har kanskje investert i fond, men det er ikke så mange som har gått videre etter det. Ja, det er akkurat det. Men hvis vi kommer nå tilbake til entreprenører, ja. Skal vi komme opp med tre gode tips til entreprenører, enten de kvinner eller menn? Mm. Hva skal de gjøre når de kommer til en investor, en potensiell investor? Mm. Først og fremst, prøv å finne en investor som vet hva dere snakker om. Altså kanskje noen som interessert i det segmentet, fordi da sjansene mye større på at de har lyst til å investere. Nummer to, prøv å være veldig klar på problemet som finnes der ute, og hva slags løsning dere har laget. Altså lag den koblingen der, at den skal være veldig tydelig. Og nummer tre, om en investor sier nei, bare prøv videre. Dere kommer sikkert til å høre masse, masse nei, men bare prøv og prøv og prøv til noen sier ja. Fordi at dere tror på teknologien, og som sagt, en av T-ene team og people, og da må man bare overbevise om at de skal investere i deg, og ikke bare i teknologien. Så bare prøv, ikke vær redd. Som sosial investor så har vi i Ferden Sosiale Entreprenører fulgt med på gründerfeltet i Norge, litt sånn i stort de siste 15 årene. Og vi har jo vært heldige, synes vi, med at vi har fått veldig mye bra kvinnelige gründere på bordet, og som kommer med sine ideer. Og ofte er det sånn at i feltet vårt så kan det være en overvekt av jenter i rommet, med et stort engasjement og veldig stor innsikt. Så vi har vel sagt det at kanskje er vi heldige og får fordelen av at arbeidsmarkedet i Norge er så kjønnsdelt. Hvor damene mye havner inn i offentlig sektor, jobber med velferd, jobber med helse. Og når man nå får muligheten til å si at «Oi, her kan vi også gründe, vi kan utgjøre en forskjell for velferds-Norge», da ser du at kvinnene kommer, fordi du blir ofte gründer på de områdene du jobber innen, det du kan godt, og der du ser at du kan være med på å løfte det, gjøre ting enda bedre. Og på teknologi så blir jo det veldig fort gutta da, fordi der utdanner de seg fort, trekkes mot det tekniske, forventes liksom, på det området, mens jentene ofte havner mer på tjenestesiden, på velferd og innovasjon i den sektoren. Og det synes vi er spennende. Jeg tenker jo personlig, og synes det er bra at når vi nå får bærekraft mye høyere på agendaen, så kommer alle selskap til å måtte tenke noe mer trippel bunnlinje, og få med seg både miljø og det sosiale i tillegg til liksom, teknologien. Og da tenker jeg at vi kanskje kan komme til å se at vi får en jevnere kjønnsbalanse også inn i næringslivet vårt og inn i gründingen. Det er i hvert fall håpet. Hvis du skal ut og finne pengene som gründer, så er det kanskje først og fremst tre tips jeg ville gi. Og det første det er at du må tørre å snakke om ideen din. Vi møter alt for mange som litt sånn engstelige for å dele den. Men du må jo spare, ikke sant? Du må treffe andre som kan litt av det samme, er opptatt av det samme. Gå inn i disse miljøene og få gode kontakter fra dem. Spør etter hvilke investorer som i dette spacet her. Spør etter hvilke mennesker som bryr seg. Gå til de som har lyktes før og hør hva gjorde du for å lykkes. Så det blir det første. Det andre det er å målrette den pitchen du skal lage til den du skal møte. Så hva er de opptatt av? Fang dem på det de brenner for. Vis hva du vil, og vis dem reisen du har lyst til å ta dem med på de neste 3, 5, 7 årene. Og da kommer vi til tredje poenget, og det er
tør å vise dem drømmen din. Hvor mye penger du faktisk kunne tenke deg å bruke på dette de neste årene. For jeg ser det at der skiller nok de kvinnelige gründerne seg litt i bit, at de noe mer beskjedne på budsjettene sine. Så klin litt til, tør å spørre om hva som skal til for å realisere drømmen. Hei, jeg heter Andreas og jobber I Askeladden. Askeladden starter virksomheter, og det som unikt med oss at vi involvert helt fra idéfase til selskapet blir mer modent. For at vi skal kunne starte et selskap, så det to ting som viktige for oss. Vi må kunne gjøre noe unikt for kunden I forhold til hva som alternativen der ute I dag, og vi må kunne utfordre etablerte forretningsmodeller. Når vi starter selskaper, så søker vi hele tiden de beste folkene og gjør det sammen med. Vi har erfart at folk fra alle bakgrunner med alle erfaringer kan lykkes, men vi ser at det et par fellestrekk som går igjen. Det ene en ekstrem ståpåvilje, man gir ikke opp, og det andre typisk godt gammeldags kremmerskap. Det mange fallgruver en gründer kan gå I, og ofte så undervurderer man hvor vanskelig det å få kunder og dermed inntekter. Men vi observerer at hvis man har skikkelig ståpåvilje og ikke gir opp, så øker sannsynligheten for å lykkes betydelig. Tematikken rundt andel kvinnelige gründere noe som superviktig for oss I Askeladden. Vi overbevist om at mangfold veldig bra, noe som også underbygget av en rekke aktuelle studier I dag. I Askeladden forsøker vi hele tiden å bygge team med folk med forskjellige bakgrunner. Da ser vi at man utfordrer hverandre bedre, og på den måten tar bedre beslutninger. Hvis alle like, så blir det lett et ekokammer, og man får en veldig slagside, pluss at det også veldig kjedelig. I Askeladden vi bevisste tematikken rundt IP, men I vår verden time to market det aller viktigste. Derfor fokuserer vi typisk på å bygge kundemasse tidlig, framfor å fokusere på IP fra dag 1. Tusen takk til Cassandra, Katinka og Andreas. Det var utrolig mye bra og mange gode tips til dere på andre siden av skjermen, synes jeg da. Så bare for å oppsummere, husk følgende. Finn en investor. Inn det segmentet du I, da forstår du hva de ønsker å oppnå. 2. Du må være tydelig på hvilket problem du ønsker å løse, og hvordan din løsning løser det problemet. 3. Ikke gi opp, selv om en investor sier nei. Du vil komme til å møte mange nei før du får ja. Og så ikke minst 4. Rett team alt. En investor investerer som oftest I teamet, like mye som ideen og problemet du skal løse. Så Elisabeth, nå har vi hørt både fra samfunnsaktører, vi har hørt fra investorer og deres synspunkter på hva de tenker på når de skal investere I et nytt prosjekt, og ikke minst fått flere gode tips på hvordan man skal gå frem. Og da det på tide å høre fra noen kvinner som har lyktes og høre deres erfaringer. Yep. Vi har nemlig snakket med flere dyktige kvinnelige gründere og ledere og har vært nysgjerrige på deres historier. La oss se hva de har å fortelle. Så patenter har alltid hatt en del av hjertet mitt. Bestefaren min var oppfinner, så søkte veldig mye patenter. Og de siste årene av hans liv så hjalp jeg ham å skrive de ned, for han skal på henne. Her I No Isolation så de vel mer et bevis på arbeidet vi har lagt ned og jobben vi gjør. Beskyttelse mot andre, da, som om de skulle mene at de har gjort det vi gjorde først. Min motivasjon for å drive No Isolation og utvikle produkter for grupper I samfunnet som faller utenfor veldig enkel. Jeg vil gjøre en forskjell her I verden, og hvis teknologibakgrunnen min kan gjøre noe bra, så jeg klart skal bruke den til det. Jeg synes gründere generelt bør sette seg inn I patenter, varemerke, designbeskyttelse for å forstå potensiell verdi det har, både overfor investorer og I et konkurransebilde. Jeg tror
Det nok oftere gutta har en sånn jeg skal være oppfinner i seg. Jeg helt sikker på at det fordi de har blitt oppdratt sånn, ikke fordi det egentlig noen forskjeller. Så da må jentene av og til gå i seg selv og tenke at ok, her har jeg faktisk funnet på noe, og det verdt noe. Så jeg synes det viktig at vi alle bryr oss om å ja, se verdien av det vi lager da. Til andre gründere der ute, og kanskje spesielt jentene, vil jeg si at man må bare hoppe i det, prøve. Det verste som kan skje i Norge i dag er at du en livserfaring rikere. Det beinhard vanlig jobb, ikke noe mer magi over det å starte selskap, enn at man må stå opp hver morgen, gjøre masse greier og gjøre det samme igjen dagen etterpå. Så bare å starte. Jeg tror suksessen i Noislation, i den grad man kan kalle det en suksess nå, vi har ganske mye større ambisjoner enn der vi i dag, så jeg føler ikke vi i mål. Men jeg tror det viktigste vi har gjort riktig team og kultur. Vi var et ganske sterkt gründerteam til å begynne med, og vi har fortsatt å fokusere på hvem som kommer inn, hvordan vi jobber sammen og bygge en arbeidsplass man har lyst til å være på. Og det tror jeg har alt å si. Den største utfordringen med å starte selskap, i hvert fall for min del, jeg tror det gjelder mange, men jeg kan snakke for meg selv, kompleksiteten i seg selv. Du skal lage produkter, og de skal være gode. Du skal treffe markedet med en prismodell som stemmer. Du skal hente penger fra investorer for å få arbeidsro til å gjøre de andre tingene. Og ingen av disse oppgavene hver for seg er umulig, men alle skal skje samtidig, og de skal helst skje perfekt samtidig. Og det er rett og slett vanskelig å ikke la de ødelegge for hverandre. Jeg tror en utfordring som kvinnelige gründere møter oftere enn mannlige gründere er manglende forståelse i investor-kapitalmarkedet for hva det man forsøker å oppnå. Og det nå dessverre et faktum at de aller, aller fleste pengene kontrollert av menn, så man nødt til å legge frem løsningen sin, problemområdet, på en måte som de med pengene kan relatere seg til og forstår at her det et marked og en verdi. Og der tror jeg nok dessverre kvinnelige gründere oftere kommer til kort. Det klart gutta også slitt med å overbevise investorene om at de har den beste løsningen på det viktigste problemet, men folk investerer jo i ting de kjenner seg igjen i, hvor de vet at de kan bidra, hvor ja, reisen mulig å se for seg. Og der tror jeg jenter oftere, eller der vet jeg at jenter oftere møter utfordringer i at det blir ikke gjenkjent det de forsøker å gjøre. Så i 2020 var BBC veldig hyggelig og sa at jeg var en av de 100 mest innflytelsesrike kvinnene i verden. På den lista sto Jane Fonda og litt andre sånne. Man blir litt svett, og det klart det er veldig kult til å begynne med. Og så tror jeg det hjelper meg å nå Isolation når vi ute i nye markeder, henvender oss til folk som kanskje ikke naturlig stoler på oss fordi vi norske og det lett å på en måte invitere til møter. Så all sånn type anerkjennelse åpner litt dører, og det setter vi stor pris på. Jeg håper og tror at jeg klarer å bruke min innflytelse til å få flere jenter inn i tech, til å få flere mennesker punktum til å tørre å starte selskaper som løser samfunnsutfordringer. For det er en vanskelig elefant å begynne å spise av, så jeg håper nå Isolation kan være et selskap folk ser til og sier ok, det mulig. Det håper jeg. Og så håper jeg bruker min innflytelse til at mer penger blir hentet til selskaper som gjør noe fint. Det hadde vært en veldig kul legacy å ha. Jeg tror ikke jeg kan skrike høyt og tydelig nok at vi trenger alle typer gründere, om man jente, gutt, ikke benær, ung, gammel, ja, det spiller ingen rolle. Så lenge vi har en type gründer, så får vi en type løsning. Og det er ingen av oss som borgere, og som pårørende og som ja, mennesker veldig dårlig tjent med. Så jeg gleder meg til den dagen, investeringsbildet og alt. Du ser at her det en så god mix av folk som lager en god mix av gode løsninger. Det synes jeg spennende, også for meg som forbruker.
den dagen vi fant ut at ja, alt vi har prøvd har fungert, da vi sa, ja, eureka, dette fungerer. Etter 2 år med prøving og feiling, løste Nuria Espaillargas og Fami Mubarak en gåte industrien hadde slitt med i årevis. Silisiumkarbid et av verdens hardeste stoff, men mangler smeltepunkt. Det går rett fra fast form til gass. Industrien har lenge drømt om en flytende variant for å kunne sprøyte stoffet som syltynne skjold på motorer og maskiner. Men først måtte NTNU-forskerne temme silisiumkarbid slik at det tålte varmen fra en sprøytepistol og ikke forsvant i løse lufta. Da utviklet vi en kjemiprosess for å belegge hvert enkelt partikkel med noen som har smeltepoeng, så da vi kan bruke pulveret i termiske sprøytingindustrien. Det tok enda 2 år å lage den endelige oppskriften på pulveret, der en hinne rundt hvert eneste korn med silisiumkarbid beskytter det mot å fordampe som gass. Nå pulver patentert, og selskapet Seram Coatings produserer det. NTNU-forskernes gjennombrudd vil gi mer slitesterke og miljøvennlige maskiner. Et eksempel at flyturbiner blir lettere, og at framtidens fly bruker mindre drivstoff. Mange prøvde å knekke koden før Nuria og teamet hennes lyktes. Og nå legger forskerne i Trondheim lista enda høyere. Vi har løst det med en type prosess og en type kjemi, men nå man kan utvikle det videre og finne andre prosesser og andre måter å gjøre det for å få en enda bedre material. Neste teknologiske sprang går ut på å mikse silisiumkarbid med en metallbasert hinne. Resultatet blir enda flere bruksområder og maskiner med enda lengre levetid og en mer miljøvennlig luft- og romfartsindustri. Yes, da skal jeg få ønske hjertelig velkommen til deg, Nuria. Tusen takk for at du ville være med på sendingen vår. Nå har vi jo sett litt grann av hvem du er og hva Seram Coatings gjør for noe, og vi vet at du er på NTNU. Men kan du fortelle litt om det spranget du har gjort fra akademisk forskning til det å bli gründer? Ja, jeg gjorde det fordi jeg syntes at jeg måtte ta forskning ut til marked, fordi vi er her, akademia er her, ikke bare for å lage eller generere kunnskap, men også for å generere arbeidsplasser til samfunn, og også for å kommersialisere våre ideer. Så jeg synes det er viktig. Og derfor jeg tenkte jeg hadde den muligheten, og jeg tenkte ja, jeg må bare utnytte det. Bare ta spranget? Ja, bare ta det. Og bruk den muligheten akademia gir oss, fordi i akademia vi har den mulighet, og vi er vel støttet, for å si det sånn, for å ta den sjanse. Så jeg synes det er viktig at vi bruker den mulighet, og at vi returnerer den investering samfunn har gjort i oss, fordi vi er betalt av samfunn, og vi må returnere det til dem på en måte, og blir en entreprenør, en gründer, er en måte vi kan returnere det til våre samfunn. Men så har vi snakket litt tidligere, og kanskje du kan si litt mer om det. Hva den største utfordringen for kvinner i akademia for å få støtte til forskningsprosjektet, for eksempel? Det har jo vært en utfordring av og til. Ja, det har vært en utfordring, og det skal fortsatt være en utfordring hvis samfunn endrer ikke seg. Fordi det er veldig mye som bias i måte vi vurderer, eller hvordan forskningsprosjekter vurderes. Det vurderes ikke på samme måte hvis det er en kvinne som har søkt på et prosjekt, eller hvis det er en mann. Og dette har å gjøre med kultur, og hvordan samfunn fortsatt funker i forhold til likestilling. Selv om vi har kommet ganske langt, vi har ikke en likestilt samfunn ennå. Og dette har utfordringer i forhold til forskningsprosjekter, i forhold til kvinnegrunder og så videre. Kan du fortelle litt mer om når du ble klar over at det kunne ligge store immaterielle verdier som kunne kommersialiseres i det prosjektet som ble til Seram Coatings? Hva gjorde dere da?
Vi jobbet hardt for 2 år etter vi startet prosjektet. Og etter 2 år, da vi fikk de første positive resultater, jeg var veldig klar over på at dette hadde som kommersielle potensial. Fordi jeg visste fra før, før jeg begynte med den ideen, at det var en idé at hvis vi lykkes med dem, at vi kunne kommersialisere det. Så jeg visste det fra før. Og da med de første positive gode resultater, jeg var klar over på at vi kunne gjøre noe med det. Så hvor viktig vil du si at IP har vært for Serum Coatings da? Det har vært sentral. Uten IP, det er ikke Serum Coatings. Okay. Fordi man trenger, når man kommersialiserer ideer, man trenger penger. Og penger kommer gjennom investorer. Så uten IP, det er ikke noen investorer, så da er det ikke noe bedrift. Til slutt så lurte jeg på, har du en oppfordring til andre kvinnelige forskere som kanskje har en gründer i magen, som har lyst til å starte en bedrift basert på sin egen forskning? Jeg ville si at bare tør. Bare ikke tenk, bare tør å ta den sjanse. Du skal ikke angre. Aldri. Det er en opplevelse. Man lærer av alt. Så bare tør å snakke med mange, sånn at du finner den motivasjonen for å ta den steg som er veldig viktig. Jeg vet at det er veldig viktig, og det kan være vanskelig å bestemme seg, men bare tør. Ja, for hvis man er i et akademisk miljø, så er det kanskje en del ordninger og støtte man kan få underveis? Ja, det er mange. Vi er heldige i akademia for å ha den type støtte. Vi er vel etablert og velstøttet, men jeg kjenner godt at andre som har den type støtte kan tenke seg at det er vanskelig. Men kommuner og fylkes og Norge som land, de har kommet veldig langt for å støtte også andre som er utenfor akademia. Så vi har Innovasjon Norge i Norge som kan hjelpe andre som er ikke i akademia til å ta den steg. Og jeg synes disse muligheter finnes, og det er bare å finne dem og snakke med andre som har gjort det før, for å få den støtte for å bestemme seg og ta den steg videre. Mm. Tusen takk skal du ha, Nuria. Jeg er sikker på at vi kunne fortsatt å snakke enda mye, mye lengre. Men tusen takk skal du ha for dine perspektiver. Ja, Nuria og Karen hadde jo helt vidt forskjellig innovasjonsreise. Utrolig inspirerende å høre på. Og jeg blir stolt av at vi i Norge har så mange kvinner som har fått det til å lykkes. Så disse må vi jo bare la oss inspirere av, og som Karen sier, bare hopp i det, du må tørre. Det verste som kan skje er jo at du er en livserfaring rikere, og det er jo ikke noe magi å starte egen bedrift. Det er beinhard jobbing hver dag som du må bli klar over. Ja. Og Nuria oppfordrer også alle kvinner, og spesielt da innen akademia, å ta spranget. Det er viktig å ikke glemme at man også skal gi tilbake til samfunnet, og da er det også viktig å ikke glemme immaterielle rettigheter, som er ekstremt viktig for investorer. Det er et viktig tips til dere. Tenk på hva du utvikler og eier helt fra starten. Folkens, vi har en reise igjen, så vi har fått den siste gjesten inn i studio, Anita Kontroset. Hun vil dele sin historie om det nyetablerte varemerket Kron, og gi dere tips og verktøy og ideer og inspirasjon til hvordan du skal komme i gang. Og det ble jo en lang samtale, så vi kunne på en måte ikke spille av hele den for dere. Så den finnes hele samtalen i sin helhet på våre nettsider. Så nå skal vi gi dere et lite glimt og noen høydepunkter fra intervjuet med Anita. Da har jeg lyst til å ønske Anita Kontroset hjertelig velkommen i studio her hos oss.
Vi har jo I løpet av sendingen, Anita, snakket og hørt fra mange kvinnelige, dyktige entreprenører som har gjort suksess og virkelig klart det. Men jeg må dra deg inn på det som står bak på telefonen din her. Ja. Ja, hva det? Du, altså, høsten 2019 så startet jeg mitt første lille selskap, et produksjonsselskap, hvor jeg hovedsakelig da registrerte bøkene mine, for jeg skriver jo veldig mye. Mm. Og det var vel egentlig kanskje første gang jeg kom I kontakt også med patentstyret. Ja! Ja, for jeg tenkte, her må jeg beskytte åndsverket. Det vil jeg si var godt tenkt. Ja, dette immaterielle rettigheter. Dette har jeg snakket om som Innovasjon Norge-sjef I mange år. Mm. Og så skal jeg selv gjøre det, da må jeg jo ta egen medisin. Så da gikk jeg opp på patentstyret og leste meg opp da, og beskyttet godt nok for de svina. Ja. Og det jo mange år siden nå. Det Ja, det var jo faktisk før Innovasjon Norge. Det var jo 2013. Helt tilbake, det 10 år siden. Helt tilbake til det. Og jeg tror kanskje jeg hadde noe før det. Jeg husker ikke helt rekkefølgen. Uansett, da startet jeg dette lille produksjonsselskapet. Og da begynte jeg å lage noen t-skjorter. Ja. Med en sånn liten sånn skrift her på ryggen. For å motivere og dulte spesielt kvinner. Som har ambisjoner, men som ikke helt tør å ha de uttalt. Mm. Og spesielt innenfor ett felt, og det gjelder lønnsforhandlinger. Jeg så og har sett I løpet av min karriere at menn I mye større grad flinkere til å lønnsforhandle enn det kvinner Kvinner veldig flinke på vegne av andre, men ikke på vegne av seg selv. Mm. Så jeg lagde noen sånne t-skjorter hvor det stod... I so deserve this pay rise. og da var liksom meningen at du I møte med sjefen skulle ha på deg den t-skjorta under dressjakka. Og så skulle du kjenne og føle det. Du skulle bare, jeg tenkte du trenger en motvekt til den styggen på ryggen. Yes. Som hele tiden liksom sier at nei, men jeg ikke verdt det, jeg tør ikke. Mm. Så skulle du få den motvekten. Men I tillegg til det så lagde jeg jo også noen maler på hvordan man skulle gjøre det. For dette jo kunnskapsdrevet. Mm. Så... Her noen tips til hva du skal gjøre før du skal forhandle lønn. Ja. Dette skal du gjøre under møtet, og dette skal du gjøre etter møtet. Ja. Det har jobbet mye med å delt kunnskap. Ja. Gjennom podcasten og artikler og så videre. Og bøker og så videre. Så det kronen begynte egentlig der. Ja. Og så har dette bare egentlig utviklet seg organisk. Mm. Og så det jo en av de tingene som... Altså jeg har jo gått med drakter I... tusenvis av timer I 25 år. Mm. De ofte laget av designere, og ikke fra et brukerståsted. Ja. Jeg jobber jo I dette her. Dette mitt arbeidsantrekk. Mm. Så da skal det være behagelig? Det skal være behagelig, fungerer, det skal være slitestart, det skal være praktisk, det skal være altså det masse kriterier. Og jeg har brukt mye penger, tror jeg, på feilkjøp. Mm. Har noen drakter som man bare kan stå I? Liksom, I det øyeblikket du sitter I det, så skrukker det, det funker ikke, ikke sant? Ja, ja. Og så har du noen drakter som, de går så langt opp her, du klarer ikke å bevege deg. Mm. Så etter et styremøte, liksom, så ser du jo litt ut som en sånn utvasket katt. Ja. Det ikke noe fint. Nei. Så alle disse brukervennlige tingene, og så tenkte jeg, men kan jeg ikke lage en selv da? Ikke det mulig? Mm. Og så begynte jeg å tenke på denne ideen, og så har jeg jobbet fram et konsept og så lagde jeg den første prototype og så har jeg gjort sånn som man gjør I teknologiverden jeg har testet den ute I markedet før du startet produksjon før jeg startet selskapet og det jo et veldig godt tips yes. Og et annet godt tips jeg begynte ikke med logo Nei. Det veldig lett å begynne med logo og tenke altså, jeg begynte ikke med det jeg begynte først med produktet, om det hadde livets rett. Eller kanskje problemet du skulle løse på et vis. Og så kan du si, det noe ikke verden trenger, så det mer klær. Mm. Så jeg vil si at det problemet jeg løser, det ikke veldig stort. Nei. Og det ikke veldig høy innovasjonshøyde heller. Du får ikke støtte fra Innovasjon Norge. Nei, så jeg har brukt 3 år på å spare egenkapital. Ja. Men det også et tips til gründere, at hvis forretningsideen din baserer seg på å hente penger fra offentlig sektor, men ikke ha tidlig nok fokus på inntekter og hvem som faktisk skal betale for det du lager, det anbefaler jeg altså. Mm. Jo raskere du kommer til en eller annen type omsetning, jo lettere det å be om de andre pengene. Helt klart.
Så jeg brukte 3 år, satte av penger. Ja. Og da brukte jeg blant annet mikrosparing. Ja. Så hver gang jeg trakk kortet, eller, så kom det automatisk en sum inn på kontoen. Ja. Ja. Og det flaut å se hvor fort den kontoen da vokser. Ja, jeg har det samme selv. Du har det, ja. Du bruker det på mat og, ikke sant? Så jeg gjorde dette i 3 år, og hadde da en egenkapital som gjorde at jeg kunne lage en prototype, og dekke de kostnadene selv. Mm. Og så har jeg også veldig sans for ekspertise og kunnskap. Det fag. Mm. Så selv om jeg utdannet strateg og kan strategi, så kan jeg ikke merkevarestrategi. Mm. Så da brukte jeg noen penger på å leie inn kompetanse rundt å bygge en merkevareplattform. Hva inneholder en merkevareplattform? Ja. Og vi er fortsatt ikke på logo, altså. Nei. Vi er kun på innhold. Mm. Kun på hva og hvorfor. Og posisjonering. Og hva. Mm. Egentlig å ta alle disse ideene ned på et ark, da. Mm. Og det er også veldig sunt å la noen som... ofte er det veldig mange både oppfinnere og entreprenører som er sånn, jeg kan ikke snakke om ideen. Jo, det kan du. Du må det, hvis du skal få korreksjoner og gode ideer. Ja. Så jeg gjorde det, og da tenkte jeg veldig tidlig på IP-strategi. Kan jeg ha en IP- eller IPR-strategi? Hvordan, hvilke verdier er det jeg kan skape her? Som er verdt å beskytte. Som er verdt å beskytte. Og i mitt tilfelle så er det jo immaterielle verdier. Mm. Teknologien jeg bruker er standardplattformer. Mm. Det ikke er patenterbart og ikke er, ikke sant? Forretningsmodellen min, og hvordan jeg tilegner meg dette her, kunne gått i kategorien litt sånn hemmelighetsfullt, eller, altså det ligger verdier der. Mm. Men det er ikke noe å beskytte, nei, annet enn at man ikke snakker om det eventuelt. Nettopp. For hemmelighold. For hemmelighold, men da har jo jeg sett til softwareindustrien. Yep. Jeg tror ikke på hemmelighold. Jeg tror på å dele. Mm. Og det har jeg fått veldig mye igjen for, fått masse gode innspill. Og da skjønte jeg at, er det noen som kan beskyttes her i det jeg skal lage, så er det merkenavnet. Det er merkevaren. Nettopp. Ja. Og, altså kron snakker vi om da. Altså kron, ja. Ja. Og da... Så når du hadde fått designet på en måte, kom så langt at du hadde bestemt deg for navn? Ja, når jeg hadde bestemt meg for navn, og vi hadde laget en logo på det, da følte jeg at da har jeg et uttrykk som er unikt. Det kan jeg kanskje søke om merkevareregistrering. Og da, folkens, skal dere få høre hvordan det kan gjøres. Ja, og da... Altså, som gründer da, så har du jo lite kapital. Ja. Så jeg tenkte, nå har jeg hørt så mye og sett så mye på nettet om disse veilederne til patentstyret. Og jeg kommer jo selv fra et virkemiddelapparat, Innovasjon Norge. Jeg vet hvor mye penger og hvor mye bra folk som satt og lagde veiledere, som gründere ikke brukte. Nettopp. Så tenkte jeg, den fella må jeg ikke gå i. Nå må jeg gå inn på patentstyrets nettsider, og så må jeg se om dette funker da. Ja. Og jeg snakket ikke med noen av dere i patentstyret på forhånd. Jeg gikk inn som en blind kunde og tenkte liksom, hvor vanskelig kan dette her være. Og få registrert navnet. Ja, og få registrert det, og i rette kategorier. Og er det sånn, trenger jeg en advokat for dette her? Trenger jeg konsulenttjenester? Mm. Men med den veilederen, og all den teksten som står der, og de små filmene som er lagt ut, så tok det meg... Ja, nå tok jeg ikke tiden på det, men det tok ikke lang tid. Nei, og det koster jo ikke så fryktelig mye heller å få registrert dette i Norge. Cirka 2900, rundt 3000. 2900, ja. Så jeg registrerte to ting. Jo, så det ene var å registrere navnet på selskapet og logoen. Og så har jeg også et slagord, og det er på engelsk. Og det er ganske generisk. Så tenkte jeg, det får jeg jo ikke registrert. Claim your space heter det. Ja. Så da har du på en måte kron, claim your space. Ja. Og så går jeg da på denne veilederen, og så står det, jo da, det kan du. Men hvis du tar kron foran, og så claim your space, da er sannsynligheten stor for at du kan få et ja. Så tenkte jeg, ja, men det gjør jeg. Jeg prøver det. Og så gikk jeg inn og så valgte noen kategorier, det er jo klær og tilbehør jeg skal bruke. Og så tenkte jeg, nå putter jeg det inn i systemet, og så kommer dette her til å ta litt tid, tenkte jeg.
For det jo offentlig sektor. Ja, men så vet jeg jo også etter å ha jobbet med effektivisering av saksbehandling, at ting kan gå fort også. Men du hadde ikke så veldig høye forhåpninger da? Jeg hadde ikke kjempeforhåpninger. Nei. Jeg tror det var en sånn forventning innen 14 dager eller noe sånt. Ja. Men dette her var like før jul, og det var liksom... Ja. Det gikk altså et par dager. Jeg fikk sjokk, så fikk jeg svar. Tenkte, hæ? Du tenkte du hadde fått avslag da, kanskje? Ja, men det har jeg sansen for. Det mye bedre å få fort svar og få avslag. Og jeg fikk svar på begge. Og der sa de at sånn og sånn, du får kron helt i orden, og du får det i disse kategoriene, men i disse kategoriene kan du ikke få det. Fordi at her er det noen andre som har navnet, du må gjerne, her er det du kan gjøre for å prøve å gjøre om dette, du kan be om samtykke, eller ikke sant? Det er veldig forklarende da. Men så var det egentlig godt nok for meg, de kategoriene som patentstyret hadde sagt ja på. Så da var du i mål? Ja, så da var jeg i mål, og da var det jo jeg som brukte tid på å svare tilbake. Men det var heldigvis, der er jo patentstyret rause, så man får ganske lang tid på å svare. Og så svarte jeg tilbake og sa det at jeg godtar dette her og vil følge patentstyrets anbefalinger. Ja. Dette er bra. Ja. Og så tror jeg fikk svar dagen etterpå eller noe sånt. Ja. Bare smakk! Så liksom alle gründere som tror at det å søke varemerkeregistrering, som er superviktig, at du da må bruke hundrevis av tusenvis av kroner på advokater eller konsulenter som gjør det for deg, det tar deg altså maks 2 timer, og da har du brukt god tid. Hvis du bruker 2 timer på nett for å gå gjennom veilederne, og virkelig sørge for at du har gjort det riktig, så gjør du dette selv. Du får rask svar, og min utgift var vel på, hva var det, litt over 5000 for de 2 registreringene. Ja. Det er jo ingenting, pluss tiden min da. Det er en lav kostnad hvis du skal bygge merkevarer og har ambisjoner og skal gå internasjonalt. Så helt avslutningsvis, vi har jo hørt utrolig mye spennende fra deg, Anita, men hvis du skal gi gründerne 3 tips nå da. Ok. Bare 3. Bare 3 tips, ja. Ja. Jeg kan dele noen erfaringer som jeg mener har hatt stor verdi. Ja. Det ene er, hvis du sitter på en idé, et konsept, et selskap, uansett hva det er, gå ganske raskt fra å ha den ideen til å gjøre noe. Og til å teste. Ja, det er nummer 2. Ja, det er nummer 2, ja. Nummer 2 er å teste. Ja. Test ut ting, ikke vær så opptatt av logoer og alt det andre. Lag en prototyp som er god nok. Og så tester du, fordi hvis du lager det ferdig, så får du ikke de verdifulle innspillene fra markedet på hvordan den egentlig bør se ut. Mm. Og da er det så lett å forelske seg i sin egen produkt ja. Og sin egen idé. Og det er en sånn akilleshæl for mange. Så test. Bruk tid på å teste. Mm. Der brukte du 3 år. Jeg brukte, på hele selskapet så har jeg brukt 3 år. Ja. Og på draktene som jeg har laget. De ble testet i over 6 måneder på ekte mennesker, både av meg selv, men også av andre. Ja. Jeg måtte vite om, er kvaliteten det jeg tror den er? Mm. Tåler den reiser? Gir den følelsen jeg er på jakt etter? Så den har blitt testet. Ja. Skikkelig. Så da har vi 2 tips. Og det siste. Og det siste tipset, ta ansvar selv for å beskytte dine immaterielle verdier. Ingen som kommer til å ta det ansvaret, og jo tidligere du begynner å tenke på hva er det som er verdi i mitt selskap, og hvordan og hvilke muligheter har jeg for å beskytte de, jo tidligere du gjør det, jo bedre er det. Nå har jeg den plattformen, først nå kan jeg skalere. Mm. Du må ikke begynne med det etterpå. Gjør det med en gang, ta steg 1, hva er mine immaterielle rettigheter, og hvordan kan jeg beskytte de? Fantastisk. Tusen hjertelig takk skal du ha, Anita, for at du kom i studio. Og dette hørtes jo veldig enkelt ut, ikke sant? Gå raskt fra å tenke til å agere, lag en prototyp og test i markedet, og ikke minst, ta selv ansvar for å beskytte egne immaterielle verdier, for det er ingen andre som gjør det for deg. Nei, jeg er helt enig med deg, Bente. Men tusen takk til alle dere som nå har fulgt oss denne timen. Vi nærmer oss slutten. Vi håper dere har latt dere inspirere innleggene. På
Patentstyret, meg og Bente og resten av gjengen ønsker å være en aktiv medspiller i innovasjon og verdiskaping, så enten du driver med forskning, går med noen drømmer om å starte en egen bedrift, eller godt I gang og skal ut I det internasjonale markedet, så vi her for å hjelpe deg. Så for å sitere Katinka fra Ferd, hun hadde et knallbra sitat, synes jeg, så det må gjentas. Kjør på! Klin til og tør å spørre om det som skal til for å realisere drømmen din. Vi ønsker dere lykke til! Thank you.